President, jeg ønsker å bore litt videre på dette med omstillingsmålet. Fordi før valget i 2021 så var Arbeiderpartiet ganske høy og mørke på at de skulle kutte utslippene i Norge og ikke ved kjøp av kvoter. Men nå har det skjedd en ganske stor snuoperasjon, og regjeringen legger opp til å bruke milliarder kroner på kvoteshopping de neste årene. En ting er at man skal bruke 3 milliarder kroner på å kjøpe skogkreditter innenfor EU-systemet, men regjeringen ønsker nå også å bruke over 8 milliarder kroner på å kjøpe kvoter fra land utenfor EU for å oppfylle Norges klimamål under Parisavtalen, de såkalte FN-kvotene. Og det er jo fra land som Senegal, Marokko, Indonesia og Usbekistan. Og dette er også kvoter som forrige regjering strammet inn på, fordi man var usikker på klimaeffekten. Blant annet fordi det er land som skårer lavt på korrupsjonsindeksen og på respekt for menneskerettighetene. Så mitt spørsmål til statsråden er, hvilke krav skal statsråden stille for å sikre at disse kvotene har faktisk reell klimaeffekt? Statsråd Eriksen. President, først må jeg få lov å korrigere representanten for den beskrivelsen av de kvotene som han har foreslått å øke fullmakten til utenfor EU. De skal ikke gå til å oppfylle Norges juridiske forpliktelser etter Parisavtalen. De går til å oppfylle det målet om klimaneutralitet som Stortinget har satt seg. Det er to forskjellige perspektiver. Og så er vi opptatt i all klimapolitikk at når vi gjennomfører den, så jobber vi på måter som skal sikre at de tiltakene vi gjennomfører har reell klimaeffekt. Det er en av grunnene til at vi er opptatt av for eksempel ikke ha en prosjektbasert tilnærming, men en tilnærming når vi bruker kvoter internasjonalt til å sørge for at det er under nasjonale land sin jurisdiksjon. Så her følger vi de lange og gode erfaringene vi har for å bidra til at vi ikke bare når de målene vi har etter Parisavtalen, men også målet om klimaneutralitet som Stortinget har satt.